Det er Hemali Koi som fra fyrsta verilja malmulagan og i distnån. Kristoffer Jakobsen bjauar av i vinstra suje. Leggren 4 har Tore Lervik for å prygge balten fram vid Hine Stenberg, men balten for øyne fram vid Malnån. Og Hine enda noen for Dion Splitt, den større mulaga, at han kommer å standa pura leiser inn i Brodsteinån. Enda en Koi rundt og atre etna slag Kristoffer å få balten fram vid Hine og i Abbe Malnån. Anjen Blaure kom på plass inn i Brodsteinån, og så får Janus Johansen på balten bortsett av Vandalai. 0-0 tar færre vær til Hallax. Versene byrja brakkelig opp av satten Hallax og kommer til flere gav av Malrønder. Fyrst røyner Eli Simonsen ved en lengskåte, Heien Holbjerger, og så skallar Tore opp om. Syren etter Jan Hammer som millimeter fra Alec og Koi framom. Atter Koi, Kristoffer kommer til backlinjerna, og får enda for bøtten fram i Heine, men tar manklart han sønneste fauteren og bøtten triller fram i Masrigene. Som satten Hallax og Luger byrja gestene gjøre vartvisse. Fyrst røyner Stian vel, men Jakob kastar seg i skåte og bjerger. Nikolaj Eriksen får øyne større målager. Ta Jack Idler drager Mali og Klaksuk hendt av dagen. Sattnig Hallager holder hun inn. Innskiftet Thomas Hans Rubeksen ved Sandra Sten. Finner Nikolaj. Og inn i brosten i Rasmus Nilsen kommer på plass. Så latt kan det gjøres. 8-0 til Jessner av Arjun. Ta ikke nå råkna via Køy for å truste for å få utgjørende Mali for å skøyve. Klaksinger kommer ikke til nekra målager til som etterværet distnån. I stedet det Høgne Johansen som er nærvig at øyne han i går støve skyder basten og syne det. Arjamen vinner Anna Sinare og færre stod til Havnar vid Ötlund Simon Stinon. Kaui, ja, tar rega botnen og lytter noen nyast i båda fondeltene vid Berst Feimund Stinon. Oddalie B36 var grøyer favoritter til hentan dist, men distren var ikke mer enn 30 minutter gammel da Hans Arne Ellefsen leie heimalie av Odda. Men ta og i 22 minutter av distnån er løkter henter hetta. B36 var innkast av Egnar Holvo, bøltren vil tvortur til Brima Koroma, og så er kjøtt alle oppe til B36 i gongt. Og her stendur en pura utdekkaver Sam Malsson. Jaunlager 8-8. 8 minutter 17 Johan Ellingsgaard av bletten om 4 B36. Han smekkar bøtten i malet. B36 og 8, 2-8 i Sørveie. Nå så ut som B36 er et hemmeheld av støvene, men så var ikke. Og i Ivedøyne og i Fyrreholdage fer 0-7 Vester hotna, som Jens Erik Rasmussen teker. Inne og i 5 meter noen blekar Milan Pečić ser fram og forskalla bøtten i malet. Jaunlager 2-2 taliene færa til Hallax. Og i 17. Hallax det veteraneren Janol Kjevestor, Jens Erik Rasmussen og Ivois i vegen. Taliger møtte distar enda færa til Kjevestor frysbarsk. Hetta tekur Jens Erik Rasmussen ser av, og han gjør ikke mæteren enn å sette bulten på en løs og i malet. 3-2 til Janol Kjevestor. Vatla hava heima askvarnir finnje hendurnar nye rattur, så atur mal. Og i Ivetøyne verur Henrik Rubeksen feltur i Brodsteinån. Hesen tekur atur Jens Erik Rasmussen ser av. Han svikur ikkje og sitter bulten trygt i male. 4-2 til 0-7 Vestur. Så anki vi a sia 0-sti Vestur, men 3-sti Vestur. Trusti vera fullfringon tattar i jar, takum at det blir 8-trus. Anki sti og 3-tap i 3-metan fyrste distnån heta Kappengrar, var ikkstan Birjanen og IFA i Roknavi. Og da sasta løygarne sauk hos Olvarsli stømmen vær. Tutte reie var agrutni fra fyrsta bruksle. Og da få oss nina dreima Brian. 8 minutter spalter. Sinko tikk fryspark og inn i brostanen skallar Hagen Zakariasen bølten Hegnsli og i nede. 8-0. Som fyrir hollegge løyer kommer gestene mer inn i distin. Fyrsta da kajta som langar til utifra, men Andreas Ganko i futlar langt og bjargar. 25 minutter spalter og gestene hava hotna. Johan Sumin Edmundsson slipper leisra oppdekkarne og smekkar bølten i nede. 8-8 og janlager i fuglafyrre. Vi der i 17. halvleikje og heimali i truster. Bøtren enda til Frank Poulsen og vi en fraliggen skåte legger han uge fram om atter 2-8. Løte 17. skyter Andreas Ganko en lenge bøtt fram. Bøtt til Andy Olsen som hektesleier sitter bøtten opp i hotene utan at Vlada Filipovic i Bjotrysmalen hever nekra mølaga. 3-8. Hamali held fram att trusta och Antti när vi sköt att måla trät, men Jesper Bjarkar Vlada. Vidare i tog in ett dömarna och lagt ett trät, och Jeff hotna och näck folk framme.
Bjørn tror Sverige han vinner bulten og så ganger det kjøtt. Johan Søymen til Jon Leif Høygaard, Keita, og så får Daniel Pauli Høygaard nekk plass I høyre søye. Bulten vil lage den fire. Hilmar Petersen høylkikser. Så enda bulten atter til Jon Leif, og han sender bulten I panna Keita. 3-2 og spenninger atter I distanen. Men det jo sant. Sannes da mølleggen for Heimalie til Hannes Eliasen kommer å standa pura blenker inn I 5 meter nå. Langar til, men bulteren brester I tversreie. En kandidater til avbrenneren Hesa Vigna. Løte sattene brukslar daumaren Eller Rasmussen distan av. UF vinner 3-2 og fersen I første sti heter Kappingerare. Andre var fløt om Reiner omverja og malverja tja Wittinger klare til dist. Hape hei flere gavar malmølleggar I fyrre halvleggje og etter 20 minutter kommer hål av. Andre var fløten regner seg ved Hegnesli og Saksasparskje, reker fra Benjaminsen som legger HP 8-0. 20 minutter siden sverre Wichinger etter. Finne Justinesen legger inn 4, her Hans-Jørgen Djurhus hekster, og så Jan legger 8-8. HP legger hardt ut I siden av Hollege. Rasmus Nolse skjuter frysbarsk, bønt I høyt I øynene på ura leisen Milan Kulic, og så Heimali atter av 8. Miskøyes I siden av Hollege sitter Wichinga-venjeren Trudjar Alupsen nær manns inn I sen. Hette gjør gesten et møbus trusht av HP-malet. Her Sunni Olsen nær vi. HP vinner første største rundene I år og møter Wichinga. Jalgrim Elter var sér að löflýra vonsnum. Hann leggur inn til Karli på tempkin. Miskaði sig fyrir hóðleggjur fær Ebi Streymur en áværing umgað fyrir að henda sötni. Karli på tempkin sendi Jalgrim Elter pjúra leysa. Men til stóra frustrasjón til hennes úlögarnum, koldömmur linju verju máli. Og endur tökni sötja við að Rúnafsingar hefa gröinu sinu máli, því að Jalgrim Elter legg frá rengstaldur. Stutt fyrir hóðlegg þú ongi slingur í vassnum til Rúnafsingum. På tempken släpper att stanna pura ådäcka över 5 meter tog urslidde av NSU I läxje 8-8-0. I 17 håller jag till att Jessner avfram här och släppt dem. Jalgrum Elter var en stöv och hötta och sammantlade ränderna från Ebbestreimarvägen Gunnar Stöj från vers 4. Det var NSU I sätta dagskrona vid Margaier. Det läcker Brian Olsen tog Luik ui. Omkyrder NSU I läggaren lytter han häcknesliga bulten upp om Maynard Johansson. 8-8. Jeg bestemmer for at jeg ikke må jeg finne armene nye, så har hennes uisvær atter. Leif Niklasen ser ut til at det var temerald av støvende, men han avhalsen. Karli på tempken kunne ikke brukes I Sundalanden, men nå refser han det så digitalt atter. Avskårene fikk å nekk for pengene. Jeg bestemmer strøyes via svær atter, og via når sannere perlo etnast av bare I Ålsen. 2-2. Ett gott båt till bästa målet I hela veckan. En av de förfröjaste är Bestreimer och Lundje. Både Lötchen borde finna mera borsrur efter att han släpper fram vid målmannen. Men det är köttglömt till att Marne Djurus brukar ärmarna välja fyra. Brottsbärsk. Gunnar och Stöj vart är Bestreimer målet för skattaren I Torgar. Og han ser at parstur lå ikkje etter. Lutla løt at nå Gunnar ikkje ansettet. Einar Hansen sender frusbær slekt utifra, bøgnløs inn etter. NSU 8-8, 3-2. Måte distar ender til å lukke til at det etnægis høymalinen å vinna seg til øyne stiget. Soren Angel skallar bølten I målet, 3-3. Men I alla sista minuten ärger dagsens mauer Karoli på tecken distan. NSU vinner 4-3 mot gröpovinnaren och har nu lagt sig också matlar och åtta I Vodafone-kappingslöp.